alle sammen. Det veldig godt å se dere. For nå trenger partiet et landsmøte som med og tar ansvar. Og hver gang SV har vært i krevende situasjoner, så har vi hatt landsmøter og landsstyrer som har tatt ansvar. Vi har vist ledelse og funnet løsninger. Og det skal jammen vi klare i dag også. I det øyeblikket man varsler sin egen avgang, så har man ikke den samme autoriteten som før. Nå det ikke sånn at jeg merker at dere liksom ikke hører på hva jeg har å si. Men en må ha det mandatet og fremtiden foran seg for å kunne gjøre en jobb som leder. Det ingen løsning for partiet å velge noe midlertidig nå. I den situasjonen som var oppstått, så hadde det vært lett for Audun å gi seg. Han har jo et liv utenfor politikken. Det jo ikke sånn at hans lykke her i verden avhenger av om han får lede SV. Denne situasjonen oppstod 2 dager etter at hans sønn ble født. Han har ikke rukket å gi et navn enda. Fordi de ikke har hatt tid til å snakke sammen. Og han har flere barn. Det utrolig morsomt. Det utrolig morsomt å jobbe i forhold til skoler og unger. Og jeg har nå styret på for å få til en mer praktisk og motiverende ungdomsskole. Fordi at vi har jo funnet ut at ungdom minst motivert når de går på ungdomsskolen. Og de som går i 10. klasse det minste av alle. Og i den sammenhengen har jeg snakket med så mange av disse 13-14-åringene. Og det vi bare kan slå fast med en eneste gang, det at vi kan trygt overlate fremtiden til den oppvoksende slekt. Vi et samfunn med mye større klasseskiller enn det mange tror. Og jeg merker ikke minst i forhold til den statusen som jeg synes mange mennesker ser på i forhold til å ha yrkesfaglig bakgrunn og ha et fagbrev. Vi kommer til å trenge mennesker i Norge, mange flere enn de vi har i dag, som har praktisk kompetanse og et fagbrev. Vi kommer ikke til å komme fra tegnebrettet og ut i virkeligheten hvis ikke vi har dyktige fagarbeidere. Det beste med norsk arbeidsliv, det når en dyktig fagarbeider kan jobbe sammen med en god ingeniør og en god sivilingeniør og en arkitekt eller et eller annet, får skrudd det sammen, det da vi klarer å være best. Samme måten innenfor helse og alle andre områder. Min kjepphest innenfor dette fremover kommer til å dreie seg om å øke respekten for praktisk arbeid og yrkesfag. Verdiene det som gjør at velgere på venstresiden blir begeistret, de får hjertebank, at de virkelig synes at det noe som viktig å få til, at den offentlige debatten virkelig berører folk. Og jeg tror at noen ønsker et SV som tydeligere på verdier. Det mye som dreier seg om penger. Det mye som dreier seg om selvnyting og prestasjonspress. Det mye kommersialisme rundt oss. Og jeg tror at det noen som savner at vi står opp for de tydelige verdiene om solidaritet, om naturverdier som ikke kan erstattes. Jeg har i hvert fall lyst til å bidra med det.